Hei folkens! I denne videoen finner du nesten alle spørsmålene fra muntlig norskprøve om temaet kjønnsroller. Er det et problem at så få menn jobber innen undervisning og helse? Ja, det kan være et problem at så få menn jobber innen undervisning og helse. Både i skole og helsevesen er det viktig med mangfold, inkludert kjønnsbalanse, for å gi et bredere perspektiv og bedre arbeidsmiljø. Når det er flere kvinner i disse yrkene, kan det føre til at menn ikke ser disse som attraktive arbeidsplasser. Dette kan også påvirke hvordan barn og pasienter ser på kjønn og yrkesvalg. I tillegg kan en mer balansert representasjon bidra til bedre rollemodeller for både menn og kvinner. Derfor er det viktig å oppmuntre menn til å vurdere disse yrkene og skape et mer inkluderende arbeidsmarked. Er det like muligheter for alle i Norge? I Norge jobber man for å sikre at alle har like muligheter, men det er fortsatt utfordringer. Generelt er Norge et av de mest likestilte landene i verden, med gode rettigheter for både menn og kvinner. Det er også tiltak for å støtte minoriteter og personer med funksjonsnedsettelser. Likevel kan det være forskjeller, for eksempel når det gjelder inntekt, tilgang til utdanning og arbeidsmarkedet. Noen grupper kan møte hindringer på grunn av bakgrunn, kjønn eller andre faktorer. Det er viktig at samfunnet fortsetter å jobbe for å fjerne disse barrierene og sørge for at alle får de samme mulighetene. Er det viktig at det er omtrent like mange kvinnelige som mannlige politikere? Ja, det er viktig at det er omtrent like mange kvinnelige som mannlige politikere. Kjønnsbalanse i politikken gir en mer representativ stemme for hele befolkningen. Når både menn og kvinner deltar i beslutningsprosesser, kan man ta hensyn til ulike perspektiver og behov. Dette kan bidra til mer rettferdige og inkluderende beslutninger. Selv om Norge har gjort fremskritt med likestilling, er det fortsatt underrepresentasjon av kvinner i enkelte politiske posisjoner. Derfor er det viktig å jobbe for å få flere kvinner inn i politikken, for å sikre mangfold og like muligheter for alle. Er kvinner bedre ledere enn menn? Det er vanskelig å si om kvinner er bedre ledere enn menn, fordi god ledelse avhenger av individuelle ferdigheter, erfaring og personlige egenskaper, ikke bare kjønn. Både kvinner og menn kan være sterke ledere på forskjellige måter. Kvinner har ofte vist seg å være gode på samarbeid, empati og kommunikasjon, mens menn kan være sterke på beslutningstaking og risikovurdering. Det er viktig å huske på at både kvinner og menn kan utvikle gode lederegenskaper, og mangfold i ledelse kan bidra til mer innovative og balanserte beslutninger. Derfor bør man fokusere på ferdigheter og kompetanse heller enn kjønn når man vurderer lederegenskaper. Er noen yrker bedre egnet for menn enn kvinner, og motsatt? Det er ikke nødvendigvis noen yrker som er bedre egnet for menn enn kvinner, eller omvendt. I dag er det mulig for både menn og kvinner å jobbe i nesten alle yrker, uavhengig av kjønn. Tidligere var det mer vanlig at menn jobbet i bygg og industri, mens kvinner jobbet i helse og omsorg, men dette har endret seg. Det er viktig at alle har like muligheter til å velge yrke basert på sine interesser og ferdigheter, ikke kjønn. Selv om noen yrker fortsatt har en skeiv kjønnsfordeling, er det viktig å jobbe for at folk ikke blir begrenset av stereotyper. I Norge så finnes det mange tiltak for å sikre likestilling i arbeidslivet. Hva kan være grunnen til at det er så få kvinnelige toppledere i næringslivet? Det kan være flere grunner til at det er så få kvinnelige toppledere i næringslivet. En viktig faktor er at kvinner ofte møter flere hindringer i karrieren, som kjønnsstereotyper og diskriminering. Mange kvinner har også mindre tilgang til nettverk og mentorer som kan hjelpe dem til topps. I tillegg har kvinner tradisjonelt hatt større ansvar for hjem og familie, noe som kan påvirke deres karrierevalg.
Arbeidsplasser kan også ha en kultur som favoriserer menn i lederroller. Det er også viktig å merke seg at kvinner ofte har færre muligheter til å bygge opp ledererfaring. For å endre dette er det viktig med tiltak som likestilling, bedre arbeidsvilkår og støtte for kvinnelige ledere. Hvordan er kjønnsrollene i hjemlandet ditt sammenlignet med i Norge? Kjønnsrollene i hjemlandet mitt kan være ganske forskjellige fra de i Norge. I Norge så er det stor fokus på likestilling mellom menn og kvinner, både på arbeidsplassen og hjemme. Det er vanlig at menn og kvinner deler på husarbeid og barnepass, og kvinner har tilgang til samme karrieremuligheter som menn. I mitt hjemland så kan kjønnsrollene være mer tradisjonelle, der kvinner ofte har ansvar for hjemmet og barna, mens menn tradisjonelt jobber og forsørger familien. Det er også flere forventninger knyttet til hvordan menn og kvinner skal oppføre seg. I Norge er det mer aksept for at folk kan velge livsstil uavhengig av kjønn. Og det er større muligheter for at begge parter kan bidra likt i familie- og arbeidslivet. Kan likestillingen gå for langt? Likestilling er viktig for å sikre rettferdighet og like muligheter for alle. Men noen mener at det kan gå for langt i enkelte situasjoner. For eksempel kan enkelte tiltak for å fremme likestilling, som kvotering, oppfattes som urettferdige dersom de favoriserer ett kjønn på bekostning av det andre. Det er viktig at likestillingsarbeidet ikke fører til at mennesker blir vurdert utelukkende på kjønn, men på ferdigheter og kompetanse. Samtidig er det viktig å være oppmerksom på at det fortsatt er ulikhet på mange områder, og at likestilling ikke er fullt oppnådd. Derfor bør vi fortsette å jobbe for likestilling, men på en måte som ikke skaper nye former for urettferdighet. På hvilken måte har kjønnsrollene endret seg de siste 10 årene? De siste 10 årene har kjønnsrollene i Norge endret seg mye. Tidligere var det vanlig at kvinner var hjemmeværende, mens menn var de primære forsørgerne. I dag er det vanlig at både menn og kvinner jobber utenfor hjemmet, og kvinner har fått flere muligheter i arbeidslivet. Kvinner tar i større grad lederroller, og menn er mer involvert i husarbeid og barneomsorg. Samfunnet har blitt mer åpent for at begge kjønn kan velge karriere og livsstil uten å bli begrenset av tradisjonelle roller. Selv om det fortsatt finnes ulikheter, har likestilling mellom kjønnene kommet langt, og det er et sterkere fokus på at begge kjønn skal ha like rettigheter og muligheter. Syns du det er full likestilling mellom kjønnene i Norge? I Norge har vi kommet langt når det gjelder likestilling mellom kjønnene, men det er fortsatt utfordringer. Kvinner har i dag samme rettigheter som menn, og det er stor fokus på å skape like muligheter i arbeidslivet og hjemme. Likevel ser vi at kvinner fortsatt er underrepresentert i lederroller, og det er fortsatt en lønnsforskjell mellom kjønnene. Mange kvinner tar hovedansvaret for barneomsorg og husarbeid, selv om menn er mer involvert enn før. Det er også utfordringer knyttet til diskriminering og kjønnsstereotyper. Selv om vi har oppnådd mye, er det fortsatt rom for forbedring for å oppnå full likestilling.